This time, no more secrets. The past is complicated. Hva er greia med at folk driver og stalker andre? Hvor går grensen? Det har jeg lyst til å finne ut av i dag. Har du stalket noen før? Ja. Ikke sånn i virkeligheten, men på sosiale medier. Jeg vet at jeg har tittet et par ganger på et par profiler og sånt. Men når man ser på andres profiler på Facebook, det er vel ikke stalking det? Jeg ble tatt til det en gang, tror jeg. Det var jo ikke meningen at han skulle vite da. Men så hadde jeg likt noen bilder mens jeg sov. Hvordan går det an å like bilder mens man sover? Det lurer jeg på. Jeg vet ikke. Har du fysisk fulgt etter en gutt du har vært interessert i? Ja, det har jeg. Men fulgte du etter han i bil, eller hvordan fant du ut hvor han var? Hun har kjørt litt rundt og sett og sånn. Har du blitt stalket det? Ja, det har jeg. Står du der og kaster småstein, så går det greit, men når kampestein kommer, da går det over grensa, synes jeg. Jeg snakker ikke med den personen etterpå. Hvis dere skulle møtte en ny fyr nå, hadde dere da stalket denne personen på sosiale medier? Det tror jeg, ja. Det er bare for å være nysgjerrig. Titt er lov. Titt er lov. Jeg er vel mester på stalking. Det er litt skummelt. Ja, litt sånn interessant å vite hva folk gjør. Jeg er villig til å liksom finne ut hvor han bor, og finne ut hvem han er, hva han jobber med, hva han driver med. Er ikke det stalking, her? Jo, det er litt stalking, da. Hva skulle du ha funnet på den profilen for at du ikke ville vært interessert lenger? Masse partybilder med nakne damer eller lettkledde damer. Da tror jeg skal få lukket profil. Anastasia, I want you back. Do you think you're the first woman who's tried to save him? Explain to me what's going on. What do you want to know? Everything. The past is complicated.